bare kanskje ikke ting og sånt når jeg stikker min fana. Jeg har nett sittet ute i sol og kost meg en stund. Så da tenkte jeg da at det var liksom kanskje bare hive inn på en liten videoblogg før at jeg gikk, for jeg kan sikkert ikke blogge før jeg kan klare å være. Men det gjør jo ikke så veldig mye. Å gud, så finner jeg. Ja, i hvert fall. Så nå skal jeg kanskje bruke litt kommentarer. Om ikke så for lenge. Hvordan går min halsen cirka? Så er det bare å bruke liksom resten av tiden og ok. Så jeg skal ta øynene hvis det er noe som reagerte på at det var veldig mørke. Det er nettopp å si det. Det blir bedre i morgen eller sånn. Og så har jeg fikset neglene med det. Sånn blomstergreier på. Ja. Bare helt vanlig plastmarkir og så blomstergreier på. Jeg har slaget meg. Det er litt greit da. Ellers så er det ikke noe som skjer. Det er bare... Ja, nei.